I provinsen Nan i Nord-Thailand fikk kirka et jordområde i gave. De ønsket å dyrke grønnsaker der, men det viste seg å være vanskelig. Jorda var hard som betong, og plantene fikk ikke dype røtter. I 2015, etter 2 år uten avlinger, spurte kirka om NMS kunne hjelpe. Tor Helge Brandsæter, NMS-misjonær og bonde, satte i gang med flere ulike tiltak for å forbedre jorda. De kalka, dyrka planter som egna seg til å gjøre jorda mer fruktbar, og ikke minst skaffa god og naturlig gjødsel. En veldig rask og fin måte å få det til på er ved bruk av husdyr, og da valgte de griser. Og fikk da fin møkk som de kunne bruke til å dyrke grønnsaker. Og det har gjort at jorda har blitt mer fruktbar. De får avlinger uten bruk av kunstgjødsel og giftmidler. På et kurs lærte folk ifra kirka at de ikke trengte kjøpe kraftfôr for å ha griser. De kunne hente bananplanter i skogen og legge de i en veske der de gjerte i noen dager. Sånn fikk de næringsrik og lett fordøyelige mat til grisene. Nå, få år etterpå, har de ulike tiltakene ført til at kirka får fine avlinger flere ganger i året på jordområdet sitt. Og målet om at den nye kunnskapen skal få positive ringvirkninger også utenfor kirka, er på vei til å bli oppfylt. Zack er en bonde som bor i nærheten. Når han hørte rykter om jordbruksprosjektet, ble han veldig interessert. Zack hadde nemlig et par griser, men de la lite på seg, og flere grisunger hadde dødd av sykdom. Gjennom jordbruksprosjektet lærte Zack metoden med å legge fôr til gjæring. Han merket stor forskjell. Grisene la på seg og ble sunne og sterke. På bare 1 år har Zack greid å bygge opp et grisefjøs med 7 purker som får 3 kull grisunger i året. Nå har Zack begynt å lære metoden videre til andre i landsbyen, og framtiden ser lys ut. Du kan gi flere muligheten til å ta i bruk effektive og klimavennlige jordbruksmetoder. Sammen forandrer vi verden.